Ja, tack. Du passar av dig för den här nya träningen. Jag antar. Har du kollat dig kvar för den 9-3-9-2-7-7-4? Mottatt också. Kilo är strax åt sörsidan av Svundin, så 10-11 000 fot, så det är långt unna.
Stiger mer, vi så ikke stiger over 3005, så det blir en ugunstig høy hastighet, og så det ganske mye brems ut.
akkurat nå hørtes det ut som flokkeløst og slapp ut til veien. Thank you.
Det litt av en utsikt inn på fjellet her. Sikkert mye gode fiskmann under der også. Skulle nesten ha borsta godt inn i det her. Problem.
nærmer oss 8 meter per sekund I stig da. Da må den jo nesten... Følgende kanskje at den kommer da. Det går jo fort å komme seg på oksygengrensa på 3500. Hvor fort det går å komme seg oppover igjen. Hikke. Det
Den fyrer, nei, jeg må gi meg på bremsa igjen da. Ikke bølger en gang til, da. Nei, vi gjør det ganske straks I gang, tenker jeg.
Sjekker jeg fra bakken. Det I nærheten for fort det gått. Nå begynner å bremse igjen. Yeah.